Et vanlig eksempel på bruk av antiderivasjon, det å utlede eller noen av de bevegelsesformlene vi har fra fysikk. Her har vi funksjon V av T, som beskriver hastigheten til et eller annet som beveger seg med konstant akselerasjon. Og der A er en konstant, som hvor mye akselerasjonen er. T, det variabelen som beskriver tida. Og V0, det er en konstant som sier hastigheten til den tingen som beveger seg når T er lik null. Den andre bevegelsesformelen her, den beskriver strekningen den tingen har beveget seg med konstant akselerasjon. Og der er det sånn at når T er lik null, altså VT er lik null, så har ikke den tingen beveget seg i det hele tatt. Det er derfor vi ikke har noen sånn egen S0 her. Men kunne godt ha tenkt seg det. Så er det mulig å bruke antiderivasjon til å utlede de bevegelsesformlene. Det var det jeg tenkte jeg skulle prøve på nå. Men vi trenger et utgangspunkt, og det tre ting. Det ene, det at A, det en konstant. Det andre vi har, det det som kjent fra fysikk eller fra bevegelse, at den deriverte av hastigheten, det akselerasjon. Altså hvor mye hastigheten endrer seg som funksjon av tida, det kaller vi for akselerasjon. Og det kan skrives sånn. V derivert av T lik A. Og det siste vi trenger, det nemlig at den deriverte av strekningen, det hastighet. Det vil si, hvor mye strekningen endrer seg som funksjon av tida, det hastighet. Og med det som utgangspunkt, så kan vi starte med ja, la oss se på den her punkt B her. Vi har nemlig at V derivert av T lik A. Og det vi ønsker å finne nå, det en funksjon for farta, altså V av T. Så vi i den situasjonen som vi har som har med antiderivasjon å gjøre, nemlig at vi kjenner den deriverte funksjonen, og så ønsker vi å finne hvilken funksjon sånn at når du deriverer den, får den konstanten A. Hvis jeg foreslår for eksempel V av T lik A ganger T, det ikke da sånn at når du deriverer A ganger T, at du da står igjen med A? Det jo sånn. Men nå det viktig å huske denne her konstanten, så vi må ha en pluss C her, fordi vi kunne tenke oss at det var en konstant her, og at når du deriverte V av T, så ble den null. Så den skal alltid med. Men den konstanten her, den passer jo egentlig veldig greit med, hvis vi ser smugkikker litt opp her, med den her V0-konstanten. Det vil si hvor raskt den tingen beveger seg når tida lik null. Ja, vi kan selvfølgelig bare bytte ut C med V0, og så bare si at det sånn. Men vi kan godt gjøre det litt mer formelt, og så si at vi setter V0. Vi bestemmer at det skal være hastigheten når tida lik null. Og hastigheten når tida lik null, det jo nemlig V av null. Og det jo lik A ganger null pluss denne C-en. Og når vi ganger A med null, så står vi igjen med bare C. Og det vil si at C lik V0. Det hastigheten når tida lik null. Og det betyr jo at V av T lik A T pluss V0. Og hvis ikke jeg tar helt feil nå, så det samme som vi har fra fysikk, denne her.
Så la oss se på den neste. Da må vi bruke den punkt C her, nemlig at den deriverte av strekning, det er hastighet. Så la oss se på det. Nå vet vi jo da hva den her hastighetsfunksjonen er. Det er jo den vi har funnet her. Så da får vi sette opp S derivert av T like V av T, men det er jo lik AT pluss V0. Så igjen så har vi situasjonen der vi kjenner den deriverte, og så ønsker vi å finne den funksjonen som er sånn at den deriverte blir A ganger T pluss V0. Der A er konstant, og V0 er en konstant. Vi så i sted at når vi finner den antideriverte til en konstant, så er det bare å gange den med T. Så vi vet at vi får et ledd her som er V0 ganger T, for den deriverte av det leddet er jo V0. Og så vet vi jo at vi får en sånn en konstant her. Nå må jeg være litt forsiktig. Jeg har ikke lyst til å skrive C her akkurat nå. Jeg har brukt opp det navnet her oppe, så la meg bruke D. Bare for ikke å blande de. Det er bare en konstant. Men hva med det første leddet her? Og så A ganger T. Hva må jeg derivere for å få A ganger T? La oss sette pluss her. Jeg må sikkert ha A en vei. Og jeg må sikkert ha ganger med T. Men jeg må nok ha T i andre. Fordi T i andre derivert, det er T. Men hvis jeg deriverer T i andre, så får jeg jo 2 AT. Så jeg må korrigere det med en halv. Så jeg må ta og gange foran her med en halv. Da går det greit. Og her så har jeg en konstant til slutt, som jeg må tenke på. Hva skal jeg gjøre med den? Jo, jeg kan jo si at strekningen, tingene har beveget seg når t er lik 0, at det er lik 0, siden vi snakker om en strekningsfunksjon for hvor langt noe har beveget seg, med hensyn på tida, så er det greit å si at den ikke har beveget seg noen ting når t er lik 0. Eller vi kan si at den har beveget seg en eller annen konstant lengde når t er lik 0. Så vi kan si at S0, det er strekningen tingene har beveget seg når t er lik 0, eller når tida starter. Og det ser vi på samme måte som i stad, at det blir den konstanten. Så vi får denne funksjonen her. Hvis vi nå kikker litt opp igjen her på den som var satt opp, så ser vi at den er helt lik, bortsett fra det her manglende S0-konstanten. Den er ikke tatt med vanligvis i den formelen i fysikk. I hvert fall ikke i den boka som jeg ser i her. Men vi kan godt tenke oss at vi hadde en S0 her, som oppfører seg sånn som jeg beskrev i sted.